Hallo alle sammen. Jeg Anne Sissel Skånvik, og på vegne av oss i Norwegian så vil jeg ønske dere velkommen til denne debatten om et tema som veldig mange av oss opptatt av. Og det jo hvordan vi skal sørge for å få ned utslippene fra luftfarten. Og det vi som selskap veldig opptatt av, og det våre kunder opptatt av. Vi avhengig av å fly. Vi snakker om kollektivtransport i lufta. Flyet bussen i lufta for veldig mange, og men vi må få utslippene ned, og det kan vi jo gjøre på flere måter. En av de tingene vi opptatt av jo selvfølgelig å fornye flyflåten. Vi også opptatt av å utstyre våre piloter med moderne teknologi, sånn at man kan fly mest mulig effektivt. Men vi skulle virkelig ønske at vi hadde kommet enda lenger når det gjaldt å få noe annet på tankene enn det vi har i dag. Og det jo en utfordring til alle oss som samlet her. Så vi mener at på kort og mellomlang sikt så det her svaret ligger. Vi kan allerede i dag fylle opp til 50% biodrivstoff på tankene. Vi trenger ikke skifte fly, vi trenger ikke gjøre noen ting, men vi trenger å få tak på det drivstoffet og til en pris som det mulig å leve med. Og det jo den store utfordringen. Så det vi ønsker oss, det jo kortreist biodrivstoff produsert i Norge og ikke fraktet på tanker fra California. Det det vi ser for oss, løsningen, og vi vil samarbeide med leverandører, vi vil bruke vår innkjøpsmakt og bruke de virkemidler vi har, men vi avhengig av at noen produserer drivstoffet, og vi avhengig av at noen legger til rette for det og skaffer de nødvendige insentivene for at det faktisk kan skje. Og vi tror jo at det kan skape veldig mange arbeidsplasser i Norge. Vi har teknologi, vi har råstoff, vi har kompetanse. Så vi har veldig mye muligheter i Norge, men vi må begynne å kjenne vår besøkelsestid. Det vel egentlig et av våre hovedbudskap i dag. Og så tror vi også det at det vil være investorer som kan være interessert i å være med på dette. Vi kan tiltrekke oss private investorer. Men de har jo ikke nødvendigvis et insentiv for å gjøre det i Norge hvis det andre deler av verden hvor ting kan produseres, så det vil være mer, hva skal vi si, interessant å investere. Så vi mener at her må også myndighetene kjenne sin rolle. Jeg tror veldig mange har kommet hit til Arendal i dag med bil, elbil, og det skyldes jo at det lagt til rette for det fra myndighetenes side, at det det som gjelder. Så vi har invitert et panel av produsenter og myndigheter, og vi har fått Anne-Marit Post-Melby fra Zero som skal lede oss gjennom denne neste timen. Og både med innledere og med debatt, så jeg vil gjerne overlate ordet til deg, Anne, så får du ta det videre. Og så en liten ting først. Denne lille her, det den som gir oss servering etterpå, så ta vare på den. Og så det selvfølgelig litt informasjon også fra oss i Norwegian. Takk skal du ha, Anne Sissel, og takk for invitasjonen til å lede oss gjennom dette seminaret. Jeg kan ta ingen ære for programmet, men jeg kan si at det satt sammen et veldig spennende program, så jeg gleder meg til å høre fra hele denne verdikjeden fra industriaktørene til brukerne. Og så deler jeg, og vi ser jo den utålmodigheten dere viser til med skifte og omstillingen i luftfarten. Aller først så skal vi høre fra Anders Nyberg i Neste. Der leder du arbeidet med myndighetskontakt i Norden. Og du har blitt utfordret til å si litt om bærekraftig flydrivstoff, hva det hvorfor det viktig for å kutte utslipp, og hva potensialet og ikke minst hva planene til dere i Neste Vær så god. Jeg tror vi må ha teknisk hjelp til å skifte, slides. Hva problemet? Ja. Du får det. Så, jag heter Anders Nyberg. Jag heter Anders Nyberg. Det går bra det här. Jag heter Anders Nyberg. Jag är samfundspolitisk chef på Neste i Norden och Baltikum. Neste är ett stort finskt bolag. Vi säljer inte choklad. Det är den absolut vanligaste frågan vi får tyvärr, utan Neste betyder vätska på finska.
Och vi är då världens största leverantör av HVO och en väldigt stor leverantör av flygbränsle. Det kallas SAF, Sustainable Aviation Fuels. Och det är det Anders har bett mig prata med lite om vad det är. Om vi börjar först vad det är så kan man väl lite kort säga att det är flygbränsle som gjorts av olika hållbara råvaror. Och som släpper ut mindre än sin fossila motsvarighet. Det är i sin, vi till exempel från Neste, vi gör av rest- och avfallsprodukter. Vi gör av just cooking oil och animaliska fetter, framförallt just cooking oil. Inte palme, så Anders att jag skulle säga, och det gör vi inte, utan just cooking oil och animaliska fetter. De reducerar växthusgaseffekten över sin livscykel med ungefär 80%. Och det innebär ju att man klimatreducerar istället för klimatkompenserar. Man gör liksom en reduktion i sin sektor där man är. Det är också så att det är ju, som också vi hörde tidigare, det kan användas direkt i befintliga plan och befintlig infrastruktur på flygplatserna. Det kan blandas upp till 50% med fossila bränslen. Så det man gör är att man framställer först SAF och sen blandar med det fossilt för att det ska uppfylla då den här jetstandarden för bränslen. Vid sidan av utsläppsminskningar så är det mindre partiklar, mindre aromater i det här bränslet, så det brinner också renare, vilket gör att det kommer ut mindre sot, och det påverkar då det som kallas för contrails. Jag vet inte vad det kan heta på norska, kondensationsstrimma eller själva kondensationsstrimman blir liksom renare av det. Och det har egentligen en större klimateffekt än själva CO2-utsläppsminskningen. En fråga är ju, kommer SAF ha någon roll att spela i framtiden? Nu är ju den här bilden väldigt, väldigt grötig. Men som ni kanske känner till så har IATA då, de har ett netto nollmål till 2050. Och lite beroende på hur den tekniska utvecklingen går så kommer i alla fall SAF att spela en väldigt stor roll framöver. Det handlar om mellan 47-65% av minskningen kommer behöva komma från bränslet man använder. Men i Norge till exempel har ni kortare flygsträckor. Här kan man ju tänka sig att tekniken skulle kunna spela en ännu lite större roll. Men på global nivå är det nog så här. Och nu ser ju ingen den här bilden. Men på långa sträckor så är det här betydligt svårare att ersätta med andra typer av lösningar som hydrogen och elektricitet. Och 80% av utsläppen i flygbranschen kommer från flygningar som är längre än 150 mil eller 1500 kilometer. En fråga som gäller här är ju som sagt vilka råvaror som används. Just nu så sa jag tidigare att vi använder just cooking oil, framförallt i Norge, men också animaliska fetter. Det som kommer hända nu här är att det kommer komma mera typer av feedstock. Det närmast ligger väl olika lignocellulosa lösningar till hands kanske, eller hushållsavfall. Och här har ju Norge väl bättre lämpat än många andra länder att ta en ledande position när det gäller just de här typerna av bränslena. Det här är vad vi tror, ska jag säga. Det kan vi säkert göra som andra har andra bedömningar. Men lite längre fram så ser vi att alger och det här då som kallas för power to x eller power to liquids kommer komma. Just nu så använder vi ungefär, det hade varit bra om jag hade haft mina anteckningar. Just nu använder vi då rest- och avfallsfetter. Det finns ungefär 50 miljoner ton sådana tillgång ungefär i världen om vi räknar på potentialen. Just nu används ungefär 20. Skulle vi komma upp till 50 miljoner ton, då klarar vi ungefär 10% av världens totala flygbehov. Vi vill ju gärna komma mer, och det kommer komma mer. Men för att klara hela flygbehovet så måste vi nog komma upp i de här nya lösningarna när det gäller till exempel lignocellulosa, municipal solid wastes eller alger. Och vad kan vi. Vi jobbar också med något som heter cover crops, som är olika typer av energigrödor som man kan använda mellan odlingssäsongerna. Och där tror vi att det kan komma nya bränslen. I korta drag så tycker vi att det finns ganska mycket feedstock att tillgå. Det kommer finnas väldigt mycket mer. Och för att avsluta just nu så kommer också väldigt mycket mer produktion in av SAF hela tiden. Den här bilden är från 2020 och då uppskattar man att det fanns ungefär en pipeline på 5 miljoner ton i världen. Sen dess har Shell annonserat 2 miljoner ton i år tror jag i Rotterdam. Så det kommer komma, men det som är viktigt där, det är väl att vi känner som producenter efterfrågan, att vi ser linjen med vad olika regeringar och flygbolag vill framöver. Norwegian skickar i alla fall en tydlig signal vad de vill. Så, tack så jättemycket för att du fick komma. Jag ber om ursäkt, jag hade 5 minuter. Det känns som jag pratat väldigt fort. Tack. Tusen takk til deg. Vi skal komme tilbake litt senere i debatten, tenker jeg, til disse råvarene og bærekraft.
Og så er vi jo selvfølgelig kjempefornøyd med den utviklingen dere har gjort i neste store skritt for klima. Neste mann på lista, det der er du, Ole Jørgen Marvik. Du er spesialrådgiver innen bioøkonomi i Innovasjon Norge, og du har blitt utfordret til å si ganske mye på 5 minutter. Råvarer, teknologi, kompetanse, eksportpotensial. Vær så god. Ja, tusen takk. Det var jo en ganske krevende oppgave på 5 minutter. Men jeg skal følge litt opp der som min kollega fra Neste her slapp. Skal vi se om jeg kan finne da min presentasjon. Ja, ja. Skal vi se. Kommer den på? Fungerer det nå? Ja. Ja, så alternative kilder ja, til bærekraftig flydrivstoff, det jo noe som Innovasjon Norge har jobbet en del med. Men jeg skal begynne med paletten. Jeg skal ha et ressursperspektiv og ikke et økonomisk perspektiv i det jeg skal si nå. Så nå det problemet da at bioressurser, det begrenset både på planeten og i Norge. Og med det perspektivet i mente så har OECD faktisk på Norges initiativ jobbet litt med det de kaller karbonforvaltning, hvor de sier at bioøkonomien må suppleres med resirkulering av karbon. Og etter hvert, meget viktig, vi må industrialisere det plantene gjør, nemlig utnytte luft-CO2. Og dette samme perspektivet ser vi for så vidt også i IEAs scenarier, hvor da vi begynner med biobasert drivstoff, men fra 2030 så det de såkalte syntetiske drivstoff, altså hydrogen og karbongasser typisk, som vil vokse mest. Og vi ser det samme perspektivet i eller den todelingen da, av bio versus syntetiske drivstoff i prosjektene som er angitt i Avinors veikart for norsk flydrivstoffproduksjon. Mange veldig, jeg sikkert kjenner igjen mange her, veldig viktige og spennende prosjekter. Men og jeg kan ikke selvfølgelig gå noe særlig inn på hver av de, vi får kanskje høre mer om det senere i dag. Men hovedpoenget er at, eller et poeng jeg har lyst til å nevne, er at nesten alle disse prosjektene basert på utenlandsk teknologi. Og det et viktig poeng at vi må samspille med internasjonale teknologimiljøer for å realisere en del av mulighetene i Norge. Men jeg har tenkt å bruke litt tid på å si, for å vise alternativene her, og si litt om et mulig alternativ til det vi som allerede holder på med. Og perspektivet her at vi skal utnytte nettopp resirkulert karbon og direct air capture, altså luft-CO2. Så verdikjeden her, det kanadiske Carbon Engineering, som da har en ganske moden DAC-teknologi for å lage CO2. Og så har vi norske SegPower, som dere sikkert kjenner, som kan lage blå hydrogen. Og sammen kan disse to gassene brukes som substrat for amerikanske LanzaTech, som lager etanol, og så kan det settes sammen til langkjedelige hydrokarboner gjennom deres datterselskap LanzaJet. For eksempel for å produsere flydrivstoff på Mongstad. Så et poeng i denne sammenheng det at carbon engineeringsteknologi den utnytter naturgass som den viktigste energikilden. Slik at når de kombinerer det med lagring, slik at de får en utslippsfri produksjon eller fangst av luft-CO2.
Og jeg har kalt dette for blå CO2, etter inspirasjon fra hvordan vi, hva vi kaller altså blått hydrogen, som jo er naturgass kombinert med CCS for karbonkomponenten. Og hvis du kombinerer blå CO2 med blå hydrogen, så kan du lage det som, som vi kunne kalle blå syntesegass. Og igjen kombinert da med gasifisert avfall, husholdningsavfall, så får du da en veldig god mix av komponenter i den syntesegassen, som er en ganske generell og veldig anvendbar råstoffkilde. Så poenget er at med disse ressursene vi ser øverst her, så kan vi tenke oss et økosystem av norske og internasjonale selskaper som da produserer syntesegass. Og så kan man, og dette er ikke tatt ut av luften, som man kanskje skal si, det er utredninger og prosjekter på gang rundt disse komponentene i denne verdikjeden. For eksempel så har Equinor nettopp gjennomført et mulighetsstudie sammen med LanzaTech med sikte på produksjon av flydrivstoff på Mongstad. Norske Carbon Removal, de jobber sammen med Carbon Engineering med sikte på et stort dakkanlegg på Kolsnes. Det kan selvfølgelig lage karbonkreditter, som jo er interessant også for, for luftfarten, men også som råstoff da, inn i denne verdikjeden. Og bare for å vise hvor anvendbart dette er, så kan jeg også nevne at den samme gassen kan brukes til å lage protein til oppdrettsnæringen. Så poenget mitt er oppsummert, så er vi tilbake her, oppsummert. Bioøkonomien kan dessverre ikke klare denne jobben alene. Vi trenger utenlandsk teknologi og samspille med kompetansemiljøer internasjonalt for å få dette til. Og vi bør prøve, i hvert fall sånn strategisk for Norge, å lage en infrastruktur og en industriell infrastruktur som har flere muligheter. Og dette prosjektet blir nå utredet i regi av Avinor med støtte fra Innovasjon Norge. Og jeg håper også, bare anslutningsvis, si at dette blir også diskutert i det kommende statsbesøket til Storbritannia i september, så kanskje får vi til et bilateralt samarbeid på dette området. Takk. Takk skal du ha, Ole Jørgen. Burde kanskje starte med å si at denne kryptiske forkortelsen SAF, jeg vet ikke om alle er helt inne i det, det er bærekraftig flydrivstoff. Nå skal vi ha et kort innlegg til før det blir debatt, og det er fra Jan Petter Steinland, som er sjef for innovasjon og utvikling i luftfartstilsynet. Der er du. Du sneik deg bak meg. Du skal sette denne SAF-en i kontekst med andre teknologier og forhåpentligvis komme innom noen bærekraftsutfordringer og barrierer. Vær så god. Tusen takk. Hjertelig takk for at du ble invitert. Så kan man kanskje spørre seg, hva gjør luftfartstilsynet her? Er ikke vi bare ute og kontrollerer ting? Derfor pleier alltid så lite slag for at vi er en nasjonal luftfartsmyndighet. Vi har et bredt mandat. Vi skal være en aktiv pådriver for sikker, samfunnsnyttig og bærekraftig luftfart. Og spesielt så er det jo sist vi er for å snakke om nå, og dette tar mer og mer av vår tid, og ikke minst vår oppmerksomhet. Så takk for invitasjonen. Jeg vil ta frem den her, som du fra neste også viste. Jeg gjorde den litt større, altså. Dette er viktig, for at her ser vi det, hva er som faktisk kutter utslipp for luftfarten. Det er tre største komponentene, er det som er blått her. Altså i denne fremstillingen så er det cirka en tredjedel av utslippene kan vi regne med å komme fra ny teknologi. Altså radikalt nye teknologier, hydrogenbasert eller basert på elektrifisert løsninger. Det som er interessant da, det er at for Norges del så vil kanskje den prosenten bli enda større. Dette er ganske teknologioptimistisk, men for Norge er som sagt kanskje enda mer relevant, fordi at vi har ganske mange korte og mellomlange distanser. For dette er mye snakk om hvor langt kan du fly. Og så er dette med bærekraftig. Det grønne er bærekraftig flydrivstoff, eller SAF da, som du er inne på. Og det at dette kommer til å ha stor betydning, det er det enighet om, men det er veldig forskjellige perspektiver på hva er det rette sporet, og hva skal vi gjøre først, og hva blir prioriteringen vår fremover.
Så jeg vil prøve å kaste litt lys på det. Noe av grunnen til at jeg blir spurt nå, det at jeg sitter I et arbeid I nettopp OECD, under International Transport Forum, et arbeid, en global sammensetning, som leder, hvor vi har gjort en global sammenstilling av hva skjer der ute med tanke på SAF eller bærekraftig flydrivstoff. Og så har vi endt opp med et sett med policies som vi vil anbefale. Og det samarbeidet her har vært med en del av disse store aktørene. Det ikke alle her, jeg vil bare vise at det en bredde I de vi har jobbet med for å få et inntrykk av litt sånn fingeren I jorda på ordentlig. Hva status og hva tenker vi virkelig kan sette opp farta? Jeg vil ikke snakke mer om SAF, det har vært inne på, begge dere andre, men bare en kommentar til det. Det ene at akkurat I dag så det helt til venstre som stakeholder og så videre som brukes I størst grad. Ellers det stort sett pilotprosjekter, og vi veldig tidlig fase. Og noe av det som utfordringen vår at det som mest skalerbart, som du inne på, at bio som I form av stekeolje og rester, det vil ikke være nok av. Vi trenger anslagsvis på global basis et sted mellom 300 og 600 millioner tonn med produksjon. Og det betyr at vi må egentlig på lang sikt jakte på de skalerbare løsningene. Så hvis vi på norsk side kan komme opp med en industri som jobber med de skalerbare teknologidrevne løsningene, så det nok kanskje et viktig poeng. Og da vi inne på disse syntetiske drivstoffene og power to liquid kanskje, eller andre også biobaserte. Og så litt om kostnader, for nå vi inne på hovedutfordringene. Det tenkte jeg kunne si litt om for å gjøre jobben min I dag. Det ene hovedutfordringen kostnader. Dette vet vi. Men det som litt interessant da, det å se kostnadsutviklingen, og dette de fire forskjellige produksjonsløp, om du vil, med bærekraftig flydrivstoff. Og det som den lange søylen helt til venstre det altså det som kalles power to liquid. Altså du tar hvilken som helst energi, fornybar energi, og gjør om til syntetisk drivstoff som kan ha med I dagens fly. Akkurat nå så kostnadene svært sprikende, men vi ser på sikt igjen, fordi det det mest skalerbare, så vil regne med at om noen et par til ti år, så vil det være den mest kosteffektive løsningen. Dette greit å vite om. Her tre hovedscenarier som ICAO, altså FNs luftorganisasjon, som den eneste globale luftfartsorganisasjonen vi har, som skal finne fram til long-term aspirational goals. Her det tre scenarier som de snakker om. Dette helt nytt. Integrerte scenarier som kalles om. Dette skal diskuteres I FN I høst på assembly I ICAO. Og da ser vi at det scenariet som helt til høyre, som det vi må jobbe for å egentlig nå målet, så det flere forskjellige typer SAF som må realiseres, altså de forskjellige shades of green. Og så det blå feltet en teknologibasert utslippskutt. Dette litt sånn viktig å vite også hvordan kommer dette til å utvikle seg over tid. Så skal jeg også et viktig poeng. Dette kanskje ikke det kuleste av alt, men det å få gode kriterier på hva faktisk bærekraftig. Man kan gjøre en sånn kort gevinst med å selge inn et eller annet som grønt. Men vi trenger felles kriterier. Det noen felles globale kriterier, men vi må fortsette å jobbe for enda bedre. Vi må også se på sånn life cycle analysis. Hva hele livsløpet? Og vi må det være transparent, og det må rapporteres etter. Ellers så mister vi fort troverdighet. Jeg skal avslutningsvis si litt om virkemidler I dette globale prosjektet fra OECD. Så nå står ikke jeg her, for det vil jeg aldri gjøre, å stå og si hva mener vi I luftfartsutsynet politisk riktig å gjøre. Men det vi kan peke på fra denne globale grupperingen, at noen faktor peker seg ut. Det ene at vi må parallelt stimulere både tilbud og etterspørsel. Det betyr altså at vi ikke kan lage en finansieringsordning eller en mekanisme som skal virke nå og ut. Dette må hele tiden justeres I forhold til hvilken fart vi har, hvilke feedstock, altså råvarer har vi tilgang til, hva blir opptaket av det drivstoff som produseres. Vi må støtte forskning på pilotprosjekter, og nettopp litt tilbake til disse mest skalerbare modellene, kanskje det aller viktigste å støtte, så altså forskning og utvikling. Vi må støtte også for å få produksjonskapasiteten, se på hvordan håndterer vi prisforskjeller mellom det som prisen I dag, altså den prisen kostnaden å produsere, og den kostnaden for eksempel Norwegian å kjøpe drivstoffet. Og det kan man gjøre gjennom sånne contracts for difference, altså differansekontrakter.
Og så kan man også etablere andre mekanismer som gjør det lettere å handle med bærekraftig flyvestoff. Og en del av dette jo inntil regulatoriske mekanismer på plass. Ikke sant? I EU nå så det en stor diskusjon. Det framlagt forslag som vil sette krav til innblanding. Og det som man skal merke seg også, USA har mye mer ambisiøse planer. UK har også mer ambisiøse planer, men forskjellen, og det skal man vite altså, EU har tenkt å gjøre et rovleregulert krav. Og det en veldig stor forskjell å ha et mål om å produsere masse kontra en lovregulert krav om innblanding. Derfor så EU sin krav noe mindre, men samtidig veldig mye mer forpliktende. Og så det to ting til. Det ene dette med partnerskap på tvers av sektorer, også offentlig og privat samarbeid. Nå har vi nylig lansert noe vi kaller grønn luftfart, sammen med Sintef, Norsk Industri og Avinor og Luftfartstilsynet. Og det gjør vi fordi at vi må jobbe på nye stier. Vi må gå opp og jobbe sammen på andre måter. Og dette privat og offentlig samarbeid som et eksempel. Nå jeg straks ferdig, og så må man prioritere drivstoff i et holistisk perspektiv. Det ikke sikkert at luftfarten skal bli prioritert med en type bærekraftig drivstoff. Det kan hende at det riktig at det går til shipping eller noe annet, men det kan også være andre veien rundt. Og disse diskusjonene, det må løses tverrsektorielt. Så vi må ha disse diskusjonene. Siste refleksjon fra min side, det at fra norsk perspektiv så vi mobilitetsavhengige, tror vi rolig kan fastslå. Vi trenger blant annet luftfart, vi trenger mobiliteten. Derfor så vil jeg bare helt avslutningsvis slå et lite slag for dette med raskere læring, kompetanseutvikling, samarbeid. Det litt kjedelig, litt sånn grunnleggende, det blir ikke noe fuel direkte av det, men samtidig så tror vi at det noe vi også kan være med å påvirke, og kan være med å påvirke hvordan vi får opp farta på produksjon og anvendelse. Takk for meg. Takk skal du ha. Nå skal jeg prøve å ommøblere litt her, samtidig som jeg forteller at vi skal over i en debatt. Det ikke plass til alle hvis ikke jeg løfter frem det her. Erlend Larsen fra Høyre, du sitter i transport- og kommunikasjonskomiteen. Kan ikke du starte her? Arve Ulriksen, administrerende direktør i Mo Industripark. Thomas Skadal, du administrerende direktør i Biosyn. Kenneth Sandmo, du leder næringspolitisk avdeling i LO. Og Geir Karlsen, som konsernsjef i Norwegian. Og det nå dere ganske raskt ser at jeg egentlig bare et kvinnelig alibi i denne debatten. Men forhåpentligvis skal jeg klare noe mer da. Ok, jeg tenkte å starte med deg, Geir. Siden du vert, så det jo riktig å starte med deg. Kan ikke du si litt om hva dere gjør i Norwegian? Hvilke løsninger jobber dere med? Og ser vi kutt før 2030? Ja, altså, vi jo veldig opptatt i Norwegian av bærekraft, og vi har selvfølgelig et veldig spesielt fokus på det vi har lært i dag, vi kaller SAF. Og vi jo på en måte opptatt av det på flere områder. Vi ønsker å pushe dette her veldig. Hovedproblemet i dag, som vi alle vet, jo at det finnes alt for lite volum av denne type drivstoff for at det skal bli på en måte meningsfullt. Og vi har jo gjennom det siste, i hvert fall siste året, kanskje det siste halvannet året, hatt en god del dialoger med potensielle produsenter av SAF, og vi har også pushet veldig inn mot staten, regjeringen, for å på en måte prøve å få til et samarbeid, slik at vi kan få fortgang i både investeringstakten inn i denne teknologien, slik at vi kan få, og helst ønsker vi jo det at det skal skje i Norge, for at vi har på en måte, vi har teknologien, vi har kapitalen, og vi har, jeg vil si at vi har en god del villige investorer også, som kan være villige til å gå inn og investere dette her. Sett fra et flyselskapssynspunkt, så er det klart at vi kan også være villige til å investere i produksjonskapasitet, men det litt, vi føler at det å investere i et sånt prosjekt i dag, der du kan si spaden har blitt kjøpt inn, men den har ikke blitt stukket i jorden enda, og et volym som skal komme da om 3-4-5 år, er på en måte en utfordring. Så vi er nødt til å finne et samarbeid mellom flyselskapene,
staten og de som på en måte skal få på plass da produksjonskapasiteten. Så vi er veldig, veldig fokusert på dette her, og vi ønsker å pushe det. Vi tror at dette her blir et kraftig konkurransemessig fortrinn hvis du blir best i klassen. Og Norwegian ønsker å være best i klassen på dette fremover. Så bra. Thomas, Geir nevner volum. Dere planlegger å produsere bærekraftig biodrivstoff i Agder. Og så fortjener du et veldig stort gratulerer med å være det første norske prosjektet som har fått støtte i EUs innovasjonsfond. Kan ikke du fortelle hva skjer i Agder? Ja, skal se. Der er lyd der. Tusen takk for gratulasjonen. 40 kilometer herfra, oppe i Åmli, så har vi Biosyn. Et veldig spennende prosjekt hvor vi skal bruke restprodukter fra sagbruksindustrien og også lavverdivirke fra skogen til å lage da avansert biodrivstoff, og en veldig god andel av det kommer til å komme ut som SAF. Det er lange linjer i et sånt prosjekt. Vi har en Shell utvikler nå en utrolig spennende teknologi som klarer å ta vare på masse energi. Men vi har også gjort noen viktige skritt i sommer, både på teknologisiden, også på finansiering, og er selvfølgelig veldig glad for den støtten. Så om noen år, og det er lange løp, jeg vet mange her er utålmodige, men om noen år så er det veldig sannsynlig at vi har produksjonen av det her i Agder. Veldig bra. Ved din side så har du en mann i Mo. Hva skjer hos dere? Thomas jobber med bærekraftig biodrivstoff. Dere har noen prosjekter hos dere også. Kan du ikke fortelle hva som skjer? Ja, det kan jeg. Mo Industripark, det er jo en av landets største industriparker med 110 bedrifter og ca. 2500 sysselsatte. Vi etablerte som en del av vår strategi i 2014 et bærekraftprogram. Og vi gjorde en masse mulighetsstudier. Det ene mulighetsstudiet omhandler UN i CCUS, altså bruk av karbon. Vi så det var ikke fokusert på i Norge overhovedet. Myndighetene var ikke interessert. Men vi så at EU, at det var store bevegelser i EU, og vi satt tett på europeisk industri og med de miljøene som driver og spilt inn kunnskap inn til tyske og franske og europeiske myndigheter. Og vi så en mulighet her som vi begynte å jobbe med allerede da. For vi, i vår plan så har vi også selvfølgelig karbonfangst som en del av vårt konsept. Og faktisk så kan jeg si at i neste måned så får vi en fangstmodul som vi skal montere på prosessindustrien hos oss for å lære å fange karbondioksid fra forurenset røykgasser. Det er første gang i verden det skjer, og det skjer hos Mo Industripark. Den karbonen har vi tenkt å bruke som råvare i lag med hydrogen og produsere elektrifisert drivstoff, eller e-fuel som det kalles på nynorsk, eller fra vårt ståsted metanol. Veldig bra. Vi har jo noen fortrinn her. Har det vært masse europeiske aktører og banker på hos dere? Ja, det har det. I det øyeblikket, vi jobber med europeiske miljø. Og noen av de første som meldte seg, det var ThyssenKrupp, som allerede var begynt å utvikle teknologi som vi kunne anvende. Men vi jobber også med andre aktører. Vi har veldig tett kontakt også med norske miljø som ønsker å gjøre det samme. Men vi alle sammen, vi setter og venter på myndighetene at de skal likestill biofuels og e-fuels, altså elektrifisert drivstoff. For det legger man opp til nå i Europa gjennom nye versjoner av fornybardirektivet. Erlend, når du hører om disse ambisjonene i luftfartbransjen og planene i industrien i Norge, hva tenker du? Trykker du skoene noen steder, eller kommer det til å skje av seg selv? Altså, jeg er imponert. Jeg har vært i flere møter med disse to fra Norwegian om dette temaet her, om grønn luftfart og det grønne skiftet som jeg er på vei inn i. Og jeg er imponert over at Norwegian bruker så mye ressurser etter to år med korona og alle de utfordringene som ikke minst Norwegian har hatt og hele luftfarten har hatt, så er dere foran i skotuppene og viser vei. Det skal dere all ære og ros for. Og det her er også nødvendig. Nå var han fra Luftfartstilsynet inne på dette her om at man har en holistisk tilnærming til produksjonen av biofuel, og så kan hende at det gir bedre effekt i innenfor sjøfart enn for luftfart, totalt sett for globen. Men vi mennesker, vi ser der ute, ser at biler har blitt elektrifisert, lastebiler og busser er elektrifisert, skip er i ferd med å bli elektrifisert,
det bare luftfarten igjen. Og hvis ikke luftfarten henger med, så kan folk fort få en oppfatning av at dette her en veldig negativ bransje, altså begrepet flyskam kan fort komme opp igjen. Og den aktive tilnærmingen som Norwegian har, og Widerøe har, og enkelte andre aktører har, den veldig viktig også for å ivareta luftfartens renommé, og den viktige rollen har i samfunnet. Bra, jeg skal slippe deg til straks, Kenneth, men jeg må jo spørre deg, Gerda, jobber dere med elektrifisering også? Vi tror at på et fly med mellom 180 og 190 seter som vi flyr i dag, så tror vi at på kort og mellom lang sikt så det først og fremst drivstoff sin på flyene som vi nødt til å jobbe med. Ja da, vi håper at elektrifiseringen skal komme også på fly, men å tro at det kommer i et rutefly som vi flyr i dag i løpet av de neste 10-15 årene, tror vi helt urealistisk. Når vi snakker med flymotorprodusentene som produserer motorene vi har på våre fly, så sier de egentlig det samme. Det ikke det at vi ikke skal håpe og tro og jobbe med å få det på plass, men på kort og mellomlang sikt så er det flydrivstoff som gjør at vi skal nå målet som vi her har satt innen 2030. Ikke sant. 2030, da blir det bærekraftig flydrivstoff videre. Kenneth, det har jo vært litt krise i rullefarten. Ikke hos Norwegian i sommer, men hos andre, og det var jo en del politiske diskusjoner gjennom pandemien. Hvordan ser dere i LO på omstilling av utslippskutt i luftfarten? Ja, det et stort spørsmål, men det jo litt sånn at hvis du ser bort fra den pandemien og de krisene vi har vært gjennom, hvor på en måte luftfarten har vært særlig utsatt, både det at de den næringen de da, men også den betydningen luftfarten har i Norge med vår topografi og langstrøkt lang, hvor vi helt avhengig av luftfarten på en helt annen måte enn veldig mange andre, så slår det på en måte veldig hardt inn på oss. Men i forhold til tema så har man jo liksom snakket mye om at luftfarten har liksom ett problem, og det drivstoffet. Når vi får løst det, så fremstår jo luftfart som kanskje et av de mest bærekraftige transportformene. Du trenger deg litt av asfaltstripe i hver ende og så er det veldig effektivt men det som positivt at fra altså hele på en måte, den klimadebatten som vi har snakket om nå i forhold til bærekraftig drivstoff og alle disse løsningene som kommer fram, det jo at man har liksom ikke man har vridd fra å se på det som et problem man skal løse til at det finnes noen muligheter. Og det det som utrolig spennende nå, at man liksom kan se på mulighetsrommet som ligger i det skiftet som ligger, og begynne å tenke, hva betyr det for oss? Hvilke muligheter har vi i et slikt perspektiv? Norge jo et av de landene i verden som ansett som de mest bærekraftige landene. Som vi sa i stad, vi har en topografi som gjør oss avhengig av luftfart. Selvfølgelig ligger det mye, og vi har masse kompetanse i landet hos oss, så selvfølgelig har vi noen store muligheter til i dette skiftet som kommer fram. Og SAF jo et av de områdene nå som flere har vært inne på. Her ligger det masse ulike teknologier, ulike muligheter. Og det vi synes spennende jo å se på de industrielle mulighetene hvor vi faktisk kan lage en industri som både løser en utfordring for luftfarten, men også utnytter de mulighetene som ligger der i form av ny industri, nye arbeidsplasser, bærekraftige arbeidsplasser som vi kan leve av fremover. Bra. Du må kanskje jobbe litt med å overbevise oss i miljøbevegelsen om at det mest miljøvennlig for dem, men nå skal jeg prøve å utfordre dere litt, for det jo en del utfordringer i denne, ja, både biodrivstoff egentlig og disse e-fuelsa da. Det er helt umulig å ikke bruke disse begrepene, så dere får bare unnskylde det. Men Geir, vi har jo kunnet nyte ganske billige flybilletter veldig lenge. Kommer det til å fortsette å være like billig når vi skal over til fornybar og utslippsfri drift? Det vi opptatt av jo at det skal være, alle skal ha råd til å fly bærekraftig i fremtiden. Og det derfor vi også rimelig utålmodige, der vi må få, som vi har sagt, få fortgang på produksjonen her. Og det klart at vi jo innforstått med at den regningen, altså i dag så koster SAF, la oss si, mellom 3 og 5 ganger mer enn vanlig biofuel. Og det klart at hvem skal dekke den regningen? Jo, det må jo dekkes av flyselskapene, passasjerene, men vi tror også at en del av regningen må vi diskutere med staten. Og der er jo mange dialoger nå inn mot regjeringen på dette området, som blant annet vi gjør. Og,
og andre, og men vi må på en måte, vi må komme i gang og få på plass løsninger som gjør at vi kan få litt forutsigbarhet. Og vi betaler jo i dag CO2-avgifter, vi betaler passasjeravgifter. Vi har jo foreslått gjennom NHO at disse midlene må kunne kanaliseres tilbake til flybransjen, slik at vi får fortgang. Og jeg er helt enig med det som blir sagt her, at dette er jo en kjempemulighet for Norge. Sant? Vi har teknologien, vi har råvarene, og nå må vi få forutsigbarhet på plass, slik at vi kan også tiltrekke oss både innlandskapital og utenlandskapital til å få i gang produksjon. Men det er et samarbeid som må til, og vi er veldig utålmodige, som jeg har sagt mange ganger her, og vi må få det på plass, og slik at vi kan komme i gang ordentlig. Det ble nevnt at det skjer mye i EU, Thomas. Det kommer omsetningskrav som skal opp, og vi er jo allerede i gang med hele 0,5% bærekraftig biodrivstoff i Norge. Holder det å vente på EU og de økningene som er varslet der på omsetningskravet? Eller hva tenker du fra ditt ståsted? Ja, altså, de signalene vi har er jo at omsetningskravene skal opp, og det er jo viktig at det ligger der. Så at det er stabilt, og at det øker heller enn at det går ned, det er selvfølgelig helt avgjørende. Erlend? Ja, så vi innførte jo 0,5% innblandingskrav som er alt fra 2 år tilbake. Det er et norsk krav foreløpig. Det som er skummelt hvis vi skal ha særnorske krav, det er det at Norwegian og andre flyselskap som flyr ut av Norge, da har vi tanket opp mer drivstoff for ikke det er innblandingskrav. Nettopp fordi, som du sa, det er 3-5 ganger, 3-6 ganger dyrere med biofuel enn det er med fossilt fuel. Og da er jo hele gevinsten borte. I det øyeblikket Ryanair og andre selskaper drar med seg maks med fuel fra London til Norge, så bruker de også veldig mye drivstoff bare for å frakte drivstoff til Norge. Så det er mye fysikk her. Så det er jo EU som må legge inn krav, og helst sammen som USA og enda flere land. Jo flere land som går inn sammen om å legge inn et innblandingskrav, jo bedre er det, og større sannsynlighet er for at det gir effekt. Vi kan også blande inn helt opp til 50%, det tåler motorene. Så det er mye å gå på. Og det er klart at når innblandingskravene kommer, da kommer produksjonen opp. Når produksjonen kommer opp, så går også prisene ned. Det er jo sånn det er i et kapitalistisk samfunn, og den metodikken der er veldig viktig å få i gang. Og det må jo vi som myndigheter også motivere til, samme som vi motiverte til elbiler. Ja, bra. Kenneth? Ja, nå tok for så vidt Erik det ene av poenget mitt, og det andre poenget i forhold til omsetningskrav, det er jo at du kan ikke innføre et krav før du på en måte har nok drivstoff å kjøpe. Så du er nødt til å se både forbruk og produksjon i sammenheng, og så mener jeg vi også må se det i et markedssammenheng. Nå nevnte du også et annet stikkord i forhold til elbilsatsingen, sånn at vi har brukt masse milliarder, og du har løst på en måte en utfordring ved at du har fått flere til å kjøre miljøvennlige elbiler. Vi har jo ikke skapt en eneste arbeidsplass enn så lenge av de satsingene. Det må vi evne å gjøre samtidig som vi innfører krav, samtidig som vi på en måte utvikler en ny teknologi, så må vi også sørge for at vi liksom kan skape arbeidsplasser og verdiskapning i Norge som følge av det. Da utnytter vi mulighetene, og vi løser bare ikke det ene problemet. Så jeg må unngå at vi liksom havner i en situasjon hvor vi skal løse utfordringer som Norwegian og de andre flyselskapene har. Vi skal bruke den muligheten til å skape noe mye mer. Markedet også for SAF kan du velge å se på i lys av våre egne selskaper som Norwegian er opptatt av. De er selvfølgelig opptatt av å løse sine utfordringer og det forbruket de har behov for. Men for en industriell aktør så er jo ikke Norwegian alene eller de norske selskapene et veldig interessant marked. Men det er, hvis du ser globalt, så er det jo kjempemuligheter. Sant? Kan vi utnytte det? Da må vi også se på de mange ulike alternativer, sånn at vi ikke legger egga i en kurv. Blir det noen arbeidsplasser i Mo, eller? Det blir det. Det blir mange arbeidsplasser av det vi holder på med. Og det er det fine her med... Vi har et velfungerende marked for elektrifisert drivstoff i Europa. Det er klart, det er fastsatt en pris, så det betyr at ved å satse på karbonfangst og bruk, så kan vi realisere også flere fangstanlegg i Norge raskere enn det du ellers ville ha fått. Og det tror jeg blir nødvendig også hvis vi skal klare å nå de her klimamålene. Vi tror også på at vi skal klare å produsere elektrifisert drivstoff som klarer å konkurrere med petroleumsbaserte drivstoff. Du er jo veldig utålmodig. Går det fort nok med dette omsetningskravet fra EU? Holder det? Ja,
Altså jeg tror hovedproblemet er jo produksjonskapasitet, sant? Bare for å sette litt tall på det fra Norwegians synspunkt da. Hvis vi skal nå det målet som står her med 45% mindre utslipp i 2030, så kan vi si at en måte å redusere utslippene opp er jo på en måte å fly ny teknologi, sant? Og derfor så har vi også bestilt nå 50-80 nye syvtrinnsmaks som brenner da 15-16-17-18% mindre enn de flyene som vi flyr i dag. Så det hjelper jo en del. Men hvis vi skal nå dette her, så vil vi på med en flåte på, la oss si 100 fly, så trenger vi 150 000 tonn SAF. Og i dag er det sommer 2022, det er 7,5 år til 2030. Klarer vi å produsere og få tak i 150 000 tonn? Det ser ikke ut sånn i dag, og derfor er vi bekymret for å nå det målet som vi har satt oss. Enig. 150 000 tonn. Hvor mye skal dere produsere, Thomas? Ja, altså en fabrikk sånn som vi nå designer og planlegger i Åmli kommer til å ha en output da, av produkter på rundt 100-110 000 kubikk i året. Nå kan ikke alt det bli... Nå må ikke du si kubikk. Nei, sorry. Oh, okay. Så da er vi på snarere 100 000 tonn. Og nå kan ikke alt det bli SAF, men det er ikke utenkelig at det kanskje halvparten av det blir det. Så sånn sett så trenger han da 3 biosinfabrikker for å dekke sitt norske behov da. Ikke sant? Det er ganske betydelig. Men en annen, du har, nå har vi... Men da er det på 100% innblanding også. Ja, ikke sant. Du har jo nevnt CCU, så la oss fortsette å bruke den forkortelsen, karbonfangst og bruk. Det er jo bittelitt vanskeligere nå kanskje enn det var for ett år siden, fordi vi har, det er veldig kraftskrevende, og vi har noen voldsomme kraftpriser og en kraftsituasjon. Du er heldig å være i nord, men hva, det tenker vi ikke nord på. Ser det ut? Høye kraftpriser, det tenker vi ikke på nord på. Så vi har, det er faktisk sånn at vi har for lave kraftpriser. Vi ønsker oss mer over i en normal verden, normale kraftpriser, som vi mener bør være konkurransedyktig i en europeisk, global sammenheng. Men bare vi alene skal produsere 300 millioner liter med elektrifisert drivstoff. Nå vet ikke jeg i tonn, jeg husker ikke egenvekta på metanol, men jeg tror det er i hvert fall... 300 000 kanskje? Ja. Jeg tror vi kan dekke behovet til Norwegian. Ja, beklager. Det er tonn og liter og kubikk. Vi klarer ikke å gjøre det enkelt. Hva tror du, Ellen? Om at det er vanskelig å blande kubikk og liter og så videre. Det var jo et kanadisk flyselskap som misset litt på det, så de gikk jo tom for drivstoff i lufta. Fordi de misset også, det er jo pund, og så er det jo amerikanske gallons, og så er det imperial gallons, og så er det liter, og så er det kilo. Og hvis du begynner å surre med dette her når jeg flyver, da kan det gå litt galt. Men nå er jeg heldigvis politiker da, så det går litt lettere. Men jeg tror at vi kommer til å få i gang den produksjonen, men det er en sammenheng mellom behov og altså, tilbud og etterspørsel da. Det er det jo, og vi må generere og få i gang dette her behovet, og det er jo vi som samfunn har jo da et ansvar for, og en av de tingene som bransjen ønsker er jo et NOx-fond, altså da en CO2 hvor de kan bruke til forskning og så videre. Så det er jo en bit av dette her. Men så er det jo, du var litt tidligere inne på et spørsmål, hvorfor ikke Norwegian tester ut elektrisk fly? Og det er jo mange som tenker at ja, men det er jo bare å sette inn noen batterier og sette av gårde. Men der har vi jo en utfordring med at 1 kilo med jetfuel gir 12 kilowatt energi, og skal du få 12 kilowatt energi ut av batterier, så må du ha 40 kilo batterier. Og det vil si at du kan ikke putte inn 40 ganger så mye vekt for å ha tilsvarende energi for å flytte et fly. Og så er det altså biofuel vi snakker om nå. Jeg tror biofuel er det som raskest gir en miljømessig effekt. Batterifly har vi ikke på vingene enda. Det tar enda en del år til før de er klare til å gå på rute. Og så har vi da altså hydrogen som vi snakker om. Det er jo noen som tester ut hydrogen på vanlige rutefly, som tilsvarende de videre bruker, 50 seter. Da må du ta bort 20 seter, cirka, for å få plass til tanken med hydrogen. Og det er bare 30 seter igjen i et fly som er konstruert for å frakte 50 passasjerer, og det er jo heller ikke økonomi. Så det er veldig mange utfordringer her, men det som er greia er at vi er på en teknologisk utvikling. Vi vet bare ikke om det vi driver opp med nå er VHS, om det er beta, eller om det er grunnig 2000, eller om det er DVD, Blu-ray eller streaming. Men vi er i den løpet der et eller annet sted, og det er den løpet der vi skal fortsette med. Og vi kommer ikke til å vite hvor vi er enn egentlig, eller før det har gått en stund, og før vi har fått jobbet nok med teknologi og teknologiutvikling. Og det som vi snakker om nå er det som må til for å komme ut i den løpet. Kenneth?
Nei, jeg bare husker at det var VHS som vant, men alle var vel enige om at beta var det beste alternativet, var det ikke det? Det var ikke grunn i 2000. Det er ikke lov med flere forkortelser, faktisk. Nei, for hvis du knytter litt sånn tilbake til det vi snakker om, altså, jeg tror det superviktig nå. Altså, det mange aktører, sant? Du har forbrukere, du har produsenter, du har de som altså, koblet mot alle de andre aktivitetene som vi skal i gang med i Norge, som ble referert både fra Innovasjon Norge her tidligere og flere andre. Og felles for disse at uansett i hvilken form du skal ha energien, så krever det energi. Vi må ha ufattelig mye mer kraft i Norge hvis vi skal lykkes på alle disse områdene. Fra Ellersons side så har vi vært veldig opptatt av det. Vi har en strømpriskrise i Norge. Vi har ikke en energikrise. Det har de i Europa. Der har de en energikrise. Vi kan få det, en energikrise. Og det slår meg litt tilbake det Arve sier, at vi har ikke noe lav pris i på Mo, altså det nesten gratis kraft, men de har bare overskudd på 5 terawatt og sånt. Sant? Og det spises fort opp hvis vi begynner med virkelig den store, kraftkrevende, industrielle produksjonen som vi ønsker og som vi skal leve av fremover. Og også på dette området, alle disse alternative måtene vi kan være med å komplementere denne drivstoffverdikjeden da, for SAF, så trenger vi kraft. Vi må produsere mer energi fremover. Og så har jeg bare lyst til å si at det er mange aktører og som har ulike perspektiver og motivasjoner for å gå inn i dette. Jeg tror den beste måten, og så klart, vi kan sitte og avvente nå og se om det blir VHS eller beta eller hva som vinner fram, eller så kan vi være med og dytte på i en prosess. Vi er nødt til å gjøre det sammen med EU. Jeg har ikke noen tro på at vi skal sitte særnorske krav. Det fører ikke noe godt med seg. Men vi kan heller ikke vente alt for lenge hvis vi skal være en pådriver i utviklingen. Da må vi ta grep, og vårt beste forslag til å gjøre det er å prøve å samle alle aktørene med interesser innenfor feltet, lage en prosess. Vi har kalt det en luftfart 21-prosess. Det har vi god erfaring med på mange områder. La oss gjøre det, sette oss ned. Da har vi 3 år på oss, og så kan vi jobbe sammen med å finne de beste løsningene og hvordan vi rigger et sånt marked. Og jeg har også tro på at på et eller annet tidspunkt så må staten inn og se hvordan de kan bidra med virkemidler. Det er mulig også at den differansen mellom SAF og fossilt drivstoff, at det må kompenseres, men det må være en plan for det. For det er ikke en endelig løsning at staten skal kompensere mer utgift for å være grønn. Det må bli lønnsomt, og da må vi skape det markedet som gjør det lønnsomt, og vi må se disse tingene i sammenheng. Derfor så har jeg tro på at vi må sette oss ned, samle aktørene i god ånd som vi kan i Norge, bruke den norske modellen, så jeg ganske sikker på at vi har de kloke hodene som skal finne frem til de aller beste løsningene, hvor vi både kan løse et kjempestor utfordring, men samtidig være med på å bygge en verdikjede hvor det kjempestore muligheter fremover, ikke bare på Mo. Vi skal lande på virkemidler, for vi skal avslutte veldig optimistisk. Men det en utfordring til vi bare må innom litt kjapt, og det bærekraft. Det var jo nevnt av flere her. Det finnes noen bærekraftskriterier. Det var en som sa at det ikke var noe gøy, men det egentlig det aller gøyeste. Kan ikke du si litt om det, Thomas? Det kan jeg gjøre det, for klart, vi skal ta en råvare hvor biomassen kommer da, enten fra sagbruk eller skogen. Så da, vi blir jo veldig utfordret på det. Er det bærekraft å kutte trær for å lage biofuel? Men da er det viktig å vite at vi kommer ikke til å sende en eneste stokk inn i den maskinen vår, som kun kan gå til et sagbruk og bli materialer. Så vi har veldig fokus på å ta da lavverdig virke, også det som nærmest ikke har noe marked i dag. Det er en god del som blir liggende inn i skogen, slippet CO2, mer enn det skogen selv trenger som næring. Så det å finne frem til råvarene som mest bærekraftig er nøkkel for oss. Og da det som så vakkert med den teknologien selv kommer nå, den har ekstrem fleksibilitet til å kunne håndtere ulike typer biomasser. Og på sikt så kommer de til å gå ut av skogen også. Arve? Ja, altså vi har på vårt prosjekt som ferdig designet, så har vi fått et østerriksk forskningsselskap til å kjøre en livssyklusanalyse i henhold til den nye bærekraftsstandarden som EU har kommet i 2021. Og den viser et betydelig reduksjon av CO2-utslippene ved vårt CCU-prosjekt. Bra. Erlend? Ja, så vi kan ikke forvente at risikoen med at vi begynner å bruke trevirke til olje er jo selvfølgelig at vi kan komme inn i palmeoljefella, at vi begynner å ta ut for mye trevirke i forhold til hva jorda har behov for.
det nok ikke et norsk problem, det mer et internasjonalt problem, for i Norge så har vi ganske bra med tilgang på trevirke, og i tillegg til avfallsstoffet fra sagbruk så har vi også masse vraktømmer i skogen fra andre typer trær enn det de vil bruke i der. Men jeg synes bare det som Kenneth fra LO sa her i stad var veldig viktig, dette er med at alle innenfor bransjen som har noe å bidra med bør sette seg sammen rundt et bord. Og nettopp derfor så foreslo vi Høyre før i vinter en gang, hadde vi et sånt representantforslag, hvor vi tok utfordret regjeringen på at de skulle etablere et grønt luftfartsprogram. Og i det så ligger det at forskningsmiljøer, LO, NHO, flyselskapene, og dere som produsenter burde sitte sammen rundt et bord, industrien, også for å industrialisere dette bedre og få flere arbeidsplasser i Norge. For det er så mye kompetanse i Norge på dette området her, og det er så mye man har å tilføre hverandre hvis man kan gå sammen i et fellesskap og finne svarene. Der har vi veldig mye å hente. Dessverre sa regjeringspartiene og SV nei til den, men jeg forventer at den kommer i luftfartsplan, stortingsmeldingen som kommer til høsten. Og dette her er ønsket fra alle parter, og det som da skjer siden regjeringspartiene sa nei, og har blitt utsatt med i hvert fall et halvt år. Og dere ser jo, så hadde jo deres høringssvar, at dere, vi har et veldig kort, lite vindu nå for å finne disse løsningene her, og det samme sa jo de 14 andre høringsinnspillene også. Men det som vi ser nå skjer da, siden det her har blitt utsatt, da, det er det at det er mange ivrige parter her som er ivrige til å komme i gang, og så ivrer de hver for seg, i stedet for at vi får det der felles som Kenneth var inne på i sted. Og da mister vi den. Vi mister kraftsamlingen. Vi trenger kraftsamling. Grønt luftfartsprogram, luftfart 21, klimapartnerskap. Hva, trenger vi alle tingene, tror du, Geir, for å komme i mål, holdt jeg på å si? Ja, det tror jeg faktisk at vi gjør. Det er jo supert å høre det du sier, og også fra Høyre her. Og det er jo det vi på en måte har etterspurt, og at vi på en måte... Vi må bringe liksom, samtalene til faktisk handling, for det er det vi trenger nå. Hva skal disse avtalene og programmene, hva er målet? Bindende utslippskutt? Ja, det må det jo være. Bindende utslippskutt, men samtidig at du på en måte finner en måte å fordele regningen på, da, slik at det fortsatt kan la seg gjøre å fly, og da helst bærekraftig. Det må jo være målet, fordi som det ble også sagt her tidligere i dag, altså Norge er en luftfartsnasjon, har vært det i svært lang tid, vil fortsatt bli det, fordi at vi har behov for det i vårt langstrakte land. Men dette her er en stor utfordring, som vi har hørt i dag, og Norwegian vil gjerne bidra med å se om vi kan få portgang i det. Kenneth? Det er bare en liten parallell også til den strømdebatten som vi har vært med på nå over lang tid. Der er det jo masse motstandere av på en måte, både vindkraft til lands og til havs og utvidelse av vannkraft og så videre. Så de har en utfordring, sant, med å på en måte, produsere nok energi. Og det vi ser der er jo på en måte at noen kanskje har interesse i å gjøre det til en knapphetsgode. Og så får du en diskusjon om hvem er det som har det mest noble formålet å bruke liksom, en knapp ressurs på. Jeg tror det er superviktig nå. Også du som du sier nå da, med bruk av skabben. Altså, vi har mye skab. Men vi har jo ikke nok til alt vi tenker at vi skal bruke skabben til. Så da kan vi jo også fort komme inn i en sånn situasjon da, hvor det blir en sånn knapphetsgode, og så skal vi liksom konkurrere om hvem som har det mest noble formålet å bruke det til. Derfor så må vi se på både hva som skal til for at det kan være interessant å løse utfordringene til Norwegian, til SAS, til Widerøe, til andre selskaper, men også interessant, kommersielt interessant for en aktør til å hvilke markedsandeler som er mulig å ta, og da må det også være samsvarlig og hvilke tilgang på råstoff man har for å produsere de mengdene for å være en interessant aktør i markedet. Og da er det ikke sikkert at det bare er skaven som er løsningen, men en kombinasjon av flere, og den øvelsen må vi gjøre. Ellers så er jeg redd for at vi havner inn i den samme potten som jeg snakket om, da, at det blir sånn konkurranse om en knapp faktor, og så skal man liksom si at vi har det beste formålet til det. Det er vi ikke tjent med. Og en kjapp kommentar. Få som tror at skogen kommer til å løse alt, men at vi i hvert fall kan bruke det som er mulig å bruke på en bærekraftig måte, det ligger der i dag, så det tror jeg de fleste er med på. Men det er klart det er andre løsninger som må til, det må være så skogen er en del av det, sånn som vi ser det. Nå er vi straks vei senere, så dere skal få en siste utfordring. Hva er de neste stegene? Hva er veien til investeringsbeslutning her? Vi får det til, ikke sant? Før 2030. Starte med deg, Arve. Altså, vi er kommet godt i gang allerede. Vi har fått tilskudd fra myndighetene via Gassnova.
på å bygge karbonfangstanlegg. Vi har fått støtte til å bygge hydrogenanlegg. Så det vi trenger nå, det at myndighetene på en måte lener seg litt fremover og ser på hva EU gjør, og så også gir fordeler for at det mulig å få støtte til CSU-prosjektet. Ja, vi som myndigheter har et stort ansvar for å få dette her i gang. Vi har regulerende myndighet, men vi har jo, må jo være forsiktige med innblandingskrav, fordi det jo europeisk og så videre. Men vi har jo også i forhold til dette med økonomi, om vi kan sette i gang et NOx-fond for eksempel. Vi må være en motivator, stimulator, og vi må samle de gode kreftene på et sted. Nå må dere være kjappe til det siste, Kenneth. Ja, nei, det blir det samme. Vi må samle oss, sette oss ned, diskutere dette her i fellesskap. Det gjør det også mye lettere for Erlend og alle politikerne hvis de kan lytte til en samlet bransje på hva som de viktigste og riktigste virkemidlene å sette inn, slik at ikke aktørene kommer hver sin tur og ber om ulike virkemidler for å realisere akkurat det de opptatt av, men at vi liksom slår dette sammen. Da får vi mye mer kraft, vi får mye mer fart i ting, da kan vi faktisk få til mye. Det har vi jo vist på andre måter. Sammen så får vi til mye. Thomas? Ja, jeg tror absolutt at det kommer. Og så er det å erkjenne at når man skal ta i bruk helt ny banebrytende teknologi, så er det faktisk ganske krevende, og det tar tid. Så kontis her et stikkord. Og det å ha partner, industrielle partner som kan ha evner og ha viljen til å stå i det lenge, det helt avgjørende. Og det har vi. Så jeg veldig optimistisk på at vi kommer i mål. Og før 2030 så har vi produksjon. Det, jeg skal ikke love noe, men det veldig sannsynlig. Yeah. Og noen år før det også. Altså, jeg synes at det lovende er det vi hører rundt bordet. La vi bare sørge for at vi får satt i handling. Det det viktigste for oss. Kanskje vi har en sånn ny utålmodighetens mann. Vi kan ansette deg i miljøbevegelsen. Jeg hører veldig mye utålmodighet og veldig mye ønske om samarbeid. Og vi skal avslutte der. Tusen takk skal dere ha alle sammen. Og tusen takk til dere i panelet.